Eina lytla løte søttene også kommet ombord av flåfær. Men uitøy at han skal færa flå, renner mafian iver til flåfæret til også. Stampi, åpne seg lukna! Skunda der! Flåfær for å stå om lytla løte! Jeg skunda med alt hva det kan! Lommar fra mæt! Lukka for opp nu! Skunda dig om ombord! Flåfær for nu! Vi alle kommer ombord! Ja, hva lukna atter? Som mist! Er bensjen? Tivitar, Snappi!